siste delen, det handler om alvorlige atferdsproblemer. Og det som jeg skal gi dere nå, det er fire dimensjoner som inngår når du skal prøve å tenke alvorlighetsgraden, eller lage en profil i saken, så å si. For det er mange typer atferdsproblemer, og det går an å lage profiler ut av det på mange måter, men nå skal jeg vise dere en måte som er lagt av en dame som heter Carter, som er ekspert på området. Og når vi snakker om alvorlige atferdsproblemer, da tenker vi, når vi skal lage profil ut fra det, så tenker vi ofte fire tema eller fire dimensjoner. Og den første dimensjonen, den nevnte du, Kjersten, det er jo temperament. Så det første vi ser etter, det er temperament, og samtidig så er temperament, det er jo noe som er relativt genetisk, så det er jo noe som du er mer eller mindre født med, men så lar seg påvirke utover i livet, for eksempel at du kan lære selvregulering. Og selvregulering, det handler jo om å håndtere ditt eget temperament. Ser dere at hvis du har et høyt temperament, som du er tildelt nok så mye genetisk, så kan atferden bli utfordrende. Men der ligger også mye batterier, mye energi i temperament. Så hvis de lærer å håndtere det, noe de gjør faktisk best i møte med autoritative foreldre, da kan temperament bli overført til ressurser. Dere ser litt sånn flaks og uflaks hvor de hamner hen i modellen her. Hvis du har et barn med høyt temperament som kommer inn i forsømmende foreldre, så kan jo alt skje. Da er det ingen som vet helt hvordan det går. Sannsynligvis negativt. Så det er punkt 1, temperament. Så der må vi prøve å lære dem å håndtere sine egne vanskelige følelser. Det kaller vi for selvregulering. Det må læres. Og det læres best i autoritative miljøer. Punkt nummer 2. Det ser Carter på som det mest alvorlige, og det er i hvilken grad eleven gjør aggressive handlinger. Og aggressive handlinger, det er negative handlinger, og der, aggresjon, det er et begrep som er veldig omdiskutert, for det, del 1 er lett å forstå. Del 1 i begrepet, det er at det er negative handlinger. Del 2 er veldig omdiskutert, og det er om de gjør det med vilje, og det kaller vi for intensjon. Og der vil jo jeg tenke at jeg vil anbefale dere å ikke gå inn i den diskusjonen, for det er lett å gjøre feil, det er lett å tolke feil når man skal finne ut om de gjør det med vilje, sånn at det er mye viktigere å gripe inn og gjøre noe med det, enn å prøve å finne ut om de gjør det med vilje eller ei. For det er relativt lett å gjøre feil der. Så vi tenker kanskje mest å fokusere på selve handlingen og gripe inn. Det vil jeg anbefale. Har du mye temperament og i tillegg gjør aggresjon, ja, da stiger alvorlighetsgraden. Da er profilen enda vanskeligere å håndtere. Så er det et tredje element, og det kjenner sikkert mange av dere til. Du kalte det for trass. I min sammenheng så heter det tidlig autoritetskonflikt. Og det vil si at det er et mønster av motstand til de voksne. Så de kommer i mye konflikter med dere. Og det er sånn at de, for eksempel elever som har mye autoritetskonflikt i første klasse, de vil ikke ta opp boka, de vil ikke gjøre den og den oppgaven. Det er mye de ikke vil. Sånn at det blir mye motstand, og de kommer sent i gang, har problemer med overganger. Så tidlig autoritetskonflikt er et sterkt mønster av motstand. Og klarer dere å se hva som skjer hvis du har mye av det? Du kommer i mange negative interaksjoner med dem, sånn at det er lett å få en litt sånn anstrengt relasjon til sånne elever. Så ser dere også at hvis dere har en elev i deres klasse, så er har høyt temperament, har mye aggresjon og sterke grad av tidlig autoritetskonflikt, da begynner det å bli vanskelig til å være dere som pedagoger også, for da blir kravene til pedagogens kapasitet mye høyere. Så hvis problematikken er så høy,
da må jo kapasiteten i saken være tilsvarende like høy, eller så blir det støy. Så hvis problematikken er så høy, og kapasiteten er sånn, så er mellomrommet der støy. Og mange av de sakene jeg er inne i, er preget av nettopp det. Og så er det en ting til som ofte kan skje med elever som er så utagerende og krevende, og det kan de ikke de for, men de får ofte skylda. Det som ofte skjer i saker som jeg har vært i, når det har skåret seg fullstendig, det er at varmen har blitt trukket inn, og så er kravene steget høyt opp. Og hva skjer da? Da havner vi inn i den autoritære rollen. Og da kan jeg love dere en ting, det blir verre. Så det er ikke rollen å være i. Men saker som har blitt preget av sammenbrudd, ofte handler om det. Varmen er trukket inn, grensene opp. Da blir du autoritær. Siste punktet, det er motsatt av de tre første. For hvis problematikken er høy i saken, så skårer de høyt på de tre første punktene, og lavt på det siste. Og det siste punktet, det heter empati. Så hvis du har barn i din klasse som på en måte har høyt temperament, autoritetskonflikt, alle de tre første der, aggresjon, og i tillegg skårer lavt på empati, da ser det ut som det er kanskje den mest krevende formen for atferdsproblematikk som du kan tenke deg. Så da er profilen ekstremt vanskelig, og da trenger du kapasitet i saken som er høy. Jeg har vært med en god del saker hvor elever med høy problematikk i forhold til den profilen som jeg har snakket om nå, at det er assistenter som har blitt satt inn i saken. Og mange av de kan være flinke, men det skal noe til å svare opp sånn en problematikk når du ikke har utdanning og jobber med de mest komplekse sakene. Det er at det henger ikke sammen med problematikken er så høy, kapasiteten er ofte lavere, og på sikt blir det ofte trøbbel.